Velkommen. Hører dere meg? Ja, hei. Velkommen hit. Jeg heter Monica. I dag så skal vi snakke om de 10 nominerte bøkene til bibliotekets litteraturpris. Dette en pris som ble stiftet av de 8 største bibliotekene i Norge i 2021. Vi hadde den første prisutdelingen i 2022. Da var det Steffen Kverneland som vant prisen for sin bok. Nå står det litt stille for meg. En frivillig død. som handler om at faren tok livet sitt, faren hans. Og i fjor så var det Bjørn Hatterud som vant for Mjøsa rundt med mor. En livsreise. Og denne prisen ble da delt ut på Kapittelfestivalen i Stavanger i september i fjor. Så blir det en ny runde da i år. Dette jo en pris som skal gå til en voksenbok som utgitt på norsk de siste 5 årene. Det gjør bibliotekets litteraturpris til Norges mest inkluderende pris. Forfatter og eller oversetter, for det kan også være oversatte bøker, som kåres til vinner, får en statuett som den anerkjente kunstneren Kjell Erik Kille Olsen har laget, som veldig fin, med den kaninen som dere kan se på logoen. Vi har jo da jobbet oss fram til en liste på 10 bøker. Vi starter opp med å få alle de ansatte på de 8 bibliotekene til å nominere hver sine favoritter. Og sist nå så hadde vi en liste på 59 bøker, som var en lang liste som skulle kortes ned da til 10 bøker. Og det jo en ganske stor jobb, og en veldig spennende jobb. Og det siste jobben vi gjorde, det var at vi var 16 mennesker som samles om å korte ned den lista fra 59 til 10. Og da sitter vi og krangler og diskuterer oss fram da, til denne lista. Så vi veldig glade og stolte over den lista. Det veldig gode bøker, og vi håper at dere har lyst til å lese dem. De fleste av titlene jo kanskje litt ukjente, men det bøker som vi i bibliotekene mener virkelig, virkelig gode bøker, og som vi vil fronte. Da begynner jeg med den første boka. Det Kokebjørn av Mikael Niemi. Det en roman. Den har også en krimgåte. Her på biblioteket tror jeg både den står på krim og på romaner. Jeg må sette ned den litt. Det både historiefortelling, og vi følger da Lars Levi Lestadius, som var en prest og en foregangsmann, som utforsker en krimgåte sammen med sin hittebarnsønn, som heter Jussi. Så de to personene sentrale personer i boka, og veldig sånn spennende par. Altså de går liksom par, tospann, som sånn Sherlock Holmes, Dr. Watson-par. Og de får en oppgave da det skjer et drap i det lille samfunnet. Disse bor jo i Nord-Sveriges Tornedalen. Og det under den samiske vekkelsen som skjedde. Året 1852. Og så begynner det å forsvinne flere unge kvinner. Og lensmannen mener at det en slagbjørn som på fære. Så det begynner en jakt på en sånn slagbjørn da. Men jeg trenger ikke å spoile noe for å si at det jo ikke en bjørn som har begått disse drapene. Og vi får løsningen på denne krimgåten til slutt, selvfølgelig. Underveis så møter vi veldig spennende mennesker. Det mye fattigdom, det mye mobbing, rasisme. Et veldig sånn samfunn som veldig sånn, altså har noen maktskikkelser da, som alle andre på en måte tror liksom. Disse maktskikkelsene bør jo være de som tar seg av befolkningen, men det motsatte jo dessverre ofte tilfelle.
Så det er veldig sånn alvorlig historie, men det er også veldig mye humor og store kontraster. Et kreativt språk og et rikt språk. Det er en veldig rik bok. Vi får innsikt i et samfunn som er veldig annerledes fra vårt. Det er mye skildringer av naturen. Menneskets forhold til naturen er et veldig tett forhold. Og indirekte kanskje litt sånn økokritikk da, i forhold til hvordan vi lever nå i dag, hvor vi er så adskilt fra naturen. Og vi har jo da denne vekkelsen. Før den kommer, så er det et veldig stort konsum av alkohol blant befolkningen. Og når befolkningen blir fortalt at de skal slutte å drikke, og gjør det, så er det jo noen som taper veldig stort på dette da, og som motarbeider den vekkelsen. Vi får vite om dette forholdet, som sagt, mellom disse to mennene. Det er et veldig sånn fint forhold. Samegutten Jussi er vokst opp i ekstremt tøffe kår, både med fattigdom, men også med en mor som er moren fra helvete, rett og slett. Og en av de verste morskikkelsene jeg i hvert fall har lest beskrevet i litteratur. Denne prosten er jo både vitenskapsmann og naturkjenner, og følger de sporene han finner veldig sånn nitidig, og kan jo veldig mye mer da, enn absolutt alle andre vi møter i boka, om hvordan naturen oppfører seg. Og det er jo også det som gjør at han klarer å løse denne gåten. Under denne handlingen så ligger også det dere kanskje kjenner til, Kautokeino-opprøret, som det også er laget film om, det vet jo du. som ligger som litt sånn ulmende bakteppe da, bak handlingen, uten at vi på en måte møter det så veldig sånn direkte. Ja, veldig, veldig fin roman. Anbefaler den veldig. For de som elsker historiefortelling og spenning til dels. Og det handler jo, det er jo mye liksom ekte historie her, som man kan lære mye av. Takk for meg. Hei. Veldig gøy og spennende effekt for dere. Dere aldri vet hvem som dukker opp fra siden der, sånn. Det er artig. Jeg skal snakke om denne boka her, Tsitsi Dangaremga, Nervøse tilstander. Den kom, ble skrevet på engelsk i 1988, og det er debutboka hennes. Den ble oversatt allerede i 1990 til norsk, under titlen Sisi Tambu. Men så har den da blitt nyoversatt nå i fjor, var det? Den er delvis selvbiografisk, fra Zimbabwe. Vi starter i 1968, da het Zimbabwe Rhodesia. Zimbabwe ble jo en britisk koloni i 1923, og så ble det erklært selvstendig av den hvite minoriteten i 1965. Men det ble ikke anerkjent internasjonalt, så i forlengelsen av denne historien her, da, så kommer det en frigjøringskrig. Det er også kommet bok nummer to, er oversatt til norsk og kommer i disse dager. Den heter så mye som «Alt jeg ikke er». Så den kan dere lese etter at dere har lest den her. Og så er det en bok nummer tre også som enda ikke er oversatt. Det handler om den unge jenta Tambu Tsai, eller Tambu. Hun vokser opp i et sterkt mannsdominert samfunn. Og vi får et innblikk i både konflikter knyttet til hudfarge, klasse og kjønnen her. I et samfunn som da er på vei mot en frigjøringskamp som kan endre ting og åpne mulighetene for flere. Det er et sterkt hierarki i dette samfunnet, både mellom hvite og svarte, men også innad i de afrikanske familiene. Og Tambu, hun vokser opp i fattigdom på landsbygda, men
ja, storfamilien rundt seg, og onkelen Baba Mukuru, eller Baba, som han blir kalt, han da overhodet i denne familien og styrer ganske mye. Tar avgjørelser om giftemål, hvem som skal få gå på skole, og i det hele tatt. Og skole er jo blant annet et spørsmål om penger i dette samfunnet. Samtidig som innfødte afrikanere også ble sett på som dårligere kognitivt utviklet, rett og slett. Og så var det også mange som måtte arbeide fra unge alder, i jordbruket for eksempel, for å skaffe mat til familien. Denne onkelen, han da rektor på misjonsskolen i området. Han har blitt sendt til England med familien for å få utdannelse der, og er en respektert mann i samfunnet. Han styrer som sagt av familien, både kone og datter og sønn, men også storfamilien med ganske hard hånd. Storebroren til denne jenta, Tambu, han dør i ganske ung alder. Allerede i første setning i boka så får vi da beskrevet dette, at jeg var ikke lei meg da broren min døde. Og det er ganske beskrivende for hvordan det, altså det er ikke nødvendigvis et traume for henne, eller i hvert fall ikke noe hun klarer å sette ord på selv. Hun har ikke mekanismene for å bearbeide det, og samtidig så var det også ganske vanlig at mange barn døde. Men broren, han gikk på skolen til den onkelen, og når han dør så får da Tambu plassen hans. Og hun flytter til skolen der hun deler rom med kusinen sin, som hun er litt opprørsk, denne kusinen. Hun har bodd i England og fått liksom smaken av sett livet utenfor da, og fått et annet perspektiv på familieforhold og kvinnefrigjøring og andre deler av samfunnet som jo er helt annerledes enn det hun kommer tilbake til i Afrika da. Tambu, hun våger jo ikke det samme, og hun er ganske sjokkert over kusinens manglende respekt for onkelen blant annet. Så dette her er Tambus historie, og det gjør det ekstra interessant å få den vinklingen, fordi det er ganske nøkternt beskrevet. Det er ikke sånne store emosjonelle reaksjoner på ting. Slik er livet, og dette må jeg forholde meg til, og hun har jo også sterkt ønske om å komme seg videre og gjøre noe annet enn det foreldrene har gjort, men samtidig også gjøre de riktige tingene, og det er også vanskelig å liksom finne sin plass da i dette hierarkiet, og samtidig som hun skal prøve å finne sin egen identitet. Så veldig interessant historie fra en zimbabwisk forfatter som også har to oppfølgere som dere kan lese. Takk for meg. Hallo. Jeg heter Elisabeth, og jeg skal fortelle dere om Morsmelk av Nora Ikstena. Denne fortellingen begynner med en jente som vokser opp i Latvia. Men Latvia er en sovjetisk republikk, og da følger en rekke regler og plikter. Ikke stille noen spørsmål, bare følge programmet. Pugge og kommunikere fra kongressene til partiet. Gjenta i det uendelige disse selsomme frasene som ikke sier noe som helst, bare for å kunne gjenfortelle det videre. Hun blir et utrettelig arbeidsjern, og hun jobber ved klinikken for gravide kvinner. Og vitenskapen blir det eneste stedet der hun finner en mening og en funksjon for livet sitt. Men når arbeidsdagen er over, og hun reiser hjem igjen, da trekker hun seg tilbake. Da sitter hun bøyd over berg av leksikon av medisinske oppslagsverk, sitter under lampelyset, røyker sigaretter og drikker kaffe. For det er her hun har funnet det, det nærmeste hun vil kunne komme sannheten. Her fant jeg den. Sannheten om den hyklerske og stakkarslige skapningen som kalles menneske. Virvaret av blodårer,
tarmenes kveilinger, kjertler og sekreter, lymfer og arterier, skjeder og testikler, livmorer. Den guddommelige sannhet, der så mange fine livsmekanismer kunne ha blitt skjebnesvanger, men ikke ble det, fordi mennesket var skapt for å leve. I familien hennes så er det ikke noen som snakker om hvordan hun ble gravid. Og like etter fødselen så reiser hun sin vei. Det blir besteforeldrene som tar vare på barnet, gir dem mat og omsorg og det som skal til for å holde det i livet. Og når hun kommer tilbake igjen, så har hun ikke mer melk å gi. Og barnet får aldri smake morsmelk. Melka mi var bitter, forteller hun. Full av utslettelse og uvisshet. Og det var på grunn av at hun ønsket å skjerme barnet sitt at hun gjorde det. Men hvordan opplevdes egentlig det for barnet? Datteren forteller. Duften av morsmelk var i min barndom erstattet av lukten av medisin og desinfeksjonsvæske, som sto som en sky rundt mor, både når hun kom hjem ifra nattevaktene på fødestuen, og når hun sov ut hjemme etter de lange våketimene. Håndveska hennes var full av tabletter, ampuljer og diverse metallutstyr. De var skremmende på meg. Det virket som om de kom fra en ganske grusom verden. Men denne moren kjenner ingen annen virkelighet, en annen verden, eller kanskje vil hun ikke bli kjent med en annen verden. Når noen skrur på fjernsynet i rommet ved siden av, og hun kan høre Brezhnev lespe i nyhetsprogrammet, da lukker hun døra demonstrativt igjen. Og ikke leser hun Rigas Bals heller, som er den sovjetiske tabloide avisen, mens andre foreldre kan stå i timevis i kø om ettermiddagene for å prøve å få tak i den, er hun ikke det minste interessert. Men ved siden av stablene av medisinsk leksikon ligger Herman Melvilles bok om Moby Dick. Lengselen etter livets val som ikke lar seg fange. Dynamikken i denne boka her, mellom datter og mor, er veldig ambivalent. Den er full av motsetninger. Både dem imellom og overfor staten, deres plikter overfor staten og familierelasjonene. Vi leser om avmakten som de opplever av å vokse opp og etter hvert finne ut av at det du har lært deg å tro på, den sannheten, er noe som er konstruert rundt deg. Og morsmelk, det blir til et slags overførbart bilde på noe som burde ha vært vakkert og opphøyet, som trygge rammer rundt kjærlighet og omsorg, men som i stedet for blir det et slags bilde på ufrihet i stedet for. Denne boka ble jo utgitt på latvisk i 2015, og den kom ut i 2022 i Norge på norsk. I mellomtiden så har den rukket å bli oversatt til mer enn 25 språk, og Nora Ikstene har blitt en av Latvias fremste forfattere. Og som dere ser, så er den ikke tykkere enn snaue 200 sider. Jeg vil si at den er kompakt. Og med det mener jeg at både sidene og setningene er veldig innholdsmette. For Ikstene, hun dveler ikke, men du får allikevel følelsen og opplevelsen av hele fortellingen går et rolig tempo, og det er noe av det som jeg liker veldig godt med den. Det er hvordan den makter å uttrykke så mye og komplekse ting, følelser, tanker og ideer på en veldig liten flate. Hei, jeg heter Mari.
Jeg skal snakke om diktsamlingen «Jeg vil våkne til verden» av Caroline Brønnjord. Caroline Brønnjord debuterte med diktsamlingen «Jeg vil våkne til verden» i 2020. Hun fikk masse oppmerksomhet og strålende kritikker. Og hun er den første som har fått både Tarja Vesaas debutantpris og kritikerprisen for samme bok, da, utgivelse. Og det forstår jeg veldig godt, for det er noe sånn veldig nesten perfekt med formen og språket, som, hvor alt er på plass. Det er veldig sånn gjennomarbeidet og helhetlig. Og det er ikke alle diktsamlinger som fungerer så godt som jeg har lest da. Så er det noe sånn mystisk og magisk over flere av diktene, som gjør at jeg undrer meg når jeg leser de. Og jeg kan lese de flere ganger, og da ser jeg de på nye måter når jeg leser de. Det er veldig vakkert å lese, det er poetisk, det er vakre, sanselige naturbilder. Og så er det et lekent uttrykk over mange av diktene. Boka handler om en jeg-person som har mistet mora si i selvmord, eller hun er datter av en selvmorderske, som hun skriver. Hun beskriver en kjærlig, eller jeg-personen beskriver en kjærlig mor, som var til stede i oppveksten, og som plutselig forsvant. Så jeg-personen savner mora si. Det handler om at hun må forsone seg med tapet, samtidig som hun vokser opp. Og hun leiter etter mora si i verden rundt seg. Hun skriver også om det umiddelbare ved et barn, hvordan det lyser opp tilværelsen for andre. Og hun kan ikke forstå hvordan hennes egen mor forlot henne ved egen vilje. Så hun prøver å få svar på dette i boka. Hvorfor hun ble forlatt på den måten her. Hun bruker mange, som sagt, mange naturbilder og tematiserer naturen i boka. Hun bruker naturen til å bearbeide tapet av mora, og det virker som forfatteren har et nært forhold til naturen. Enkelte dikt tematiserer det magiske ved en slags barnlig tankegang. Og hun beskriver hvordan hun opplever tapet og flykter inn i en slags forestillingsverden. Barn, fugler og hemmeligheter. Hvis jeg bytter bort en fugl, får jeg en hemmelighet tilbake. Og bytter jeg bort hemmeligheten, er jeg like fullt et barn. Spiser jeg en fugl, blir en hemmelighet unnfanget, og et barn vokser opp og ler. Gir jeg barnet trøst, gir barnet meg en hemmelighet. Og beskytter jeg hemmeligheten, vil den lære seg å fly. En liten hemmelighet kan røpe den store hemmeligheten, og det lille barnet kan lure den voksne. Når et barn og en hemmelighet møtes, flyr en flokk fugler ut av skogen. Et barn vokser og fanger en fugl med en hånd for at fuglen skal lære barnet å fly. Men fuglen kvitrer til ansiktet og lærer barnet om ensomhet. Om barnet og fuglen samtaler, må man følge med, for begge er glade i å putte den andre i lommen. Og et barn som ikke forstår seg selv, er et enkelt bytte for en fugl. Videre i boka så nærmer hun seg også naturen gjennom mer konkrete, sanselige naturopplevelser for å bearbeide dette tapet. Og hun ønsker å åpne seg for verden og den mer konkrete virkeligheten. Så hun bruker for eksempel elementet vann som hun dykker seg ned i, da, bokstavlig talt, og kaller det for et hjem. Eller som om hun har sovet og vil vekke seg selv, for å sanse virkeligheten på en mer direkte måte. Så hun er tillitsfull og har tillit til verden, så det er et positivt menneskesyn i boka, som gir deg som leser en god følelse. Da leser jeg tre dikt til slutt. Skal vi se. Jeg senker føttene i sjøen. Vannet gir plass. Jeg slipper resten av kroppen oppi
og vannet beveger seg langs legger og mage, albuer, bryst og hals. Vannet bare vann. Det ligger flatt og lager ingen krusning når jeg kaller det for hjem. Jeg blir ikke ferdig med vannet. Det kommer som en overraskelse hver dag. Vannet ligger så pent og speiler himmelen og åsidene og trærne. Jeg trenger ikke hud. Der jeg ligger i vannet, med himmelen og åsidene og trærne, og jeg blir ikke ferdig med speilbildet mitt. Jeg vil våkne til verden. Takk for meg. Hei, jeg heter Amund, og boka jeg har med meg er Tallboy av Therese Bakkevold. Den kom ut i fjor og er debutboka til Therese Bakkevold. Og den har tittelen sin fra en panserbrytende jordskjelvbombe utviklet av britene under 2. verdenskrig. For å senke Tirpitz, som var det største og flotteste av tyskerne sine slagskip. I boka så foregår handlinga i all hovedsak på en akuttpost på Åsgård psykiatrisk sykehus i Tromsø. Oss følger miljøterapeuten Toril, eller T, som hun helst vil bli kalt. Hun går langt i jobben. Hun har en veldig omsorg og omtanke for pasientene, og er nok villig til å tøye litt på regler her og der, men grensen og reglene tøyes og viskes mer ut etter hvert i boka, fordi når en som heter Anton, som hevda å være Norges første astronaut, plutselig en dag blir innlagt på avdelinga, så snus verden hennes på hodet. Tenkte jeg kunne lese det avsnittet når Anton ankommer avdelinga. Ute i korridoren kommer en pasient inn i avdelinga, iført handjern og med en politimann på hver side. Han subber med svære vintersko på beina. Jon viser deg vegen til et ledig rom, og når pasienten passerer meg i korridoren, nagler han meg med blikket bak et par skittende brilleglas. «Hjelp meg!» kviskrer han med skjelvende stemme og streifer nesten ansiktet mitt. Leppene hans er tørre og sprukne, og jeg har aldri sett så intense øyne, grønne og store, skinende som klinkekuler. Streva nok litt med relasjonene til andre mennesker, og har et veldig anstrengt forhold til det aller meste av familien sin, unntatt farfaren, som på det tidspunktet her ligger for døden syk av kreft. Og slagskipet Tirpitz hun har et veldig oppheng i historien om Tirpitz. Og Tirpitz går igjen i livet hennes på så mange kanter. Det er farfaren, som altså ligger for døden, var med på laget som etter krigen kutta opp vrakrestene, og dermed utgjør det en sånn personlig tilknytning der.
Men også sykehuset hun jobbet i, der teakpaneler fra skipet brukt i dører og vegger, og fra vinduet på avdelingen kan hun se ned til stedet der skipet var senket. Skipet endte opp med å være et slags symbol på noe som er trygt og kjent, men samtidig så utgjør det synkende skipet og krigen en metafor for utviklingen som skjer i løpet av boka. Oss aner ganske tidlig at det ikke står så veldig bra til med henne, og det går verre og verre. Selv om hun ikke evner eller vil se det selv, kanskje. Hun innledde et forhold til denne astronauten Anton. Selv om hun vet at det absolutt ikke er greit. Og det med maktbalanse og behandler-pasientforholdet, det settes på prøve og tøyes og strekkes. Og etter hvert så sklir det veldig ut, og en kan også begynne å lure på om hun kanskje heller skulle vært på andre siden av relasjonen i det hun begynner å se ting som ikke er til stede, og hun går etter hvert veldig med på vrangforestillingene til Anton. Underveis så er det også plass for litt kritikk og spørsmål om bruk av tvang og behandlingsformene i psykiatrien. Det er et veldig realistisk innblikk på, i livet på en psykiatrisk avdeling det vi har servert der. Forfatteren er selv ansatt ved det samme sykehuset som karakteren T. Og det er, når en leser tekster bak på boka, så kan en få inntrykk av at det er en litt sånn, den gir kanskje inntrykk av mer humor enn det som i realiteten finnes der. Den er ikke ut av lyspunkter, men det er for det meste en ganske mørk fortelling. Fascinerende og et innblikk i en verden som mange av oss ikke kjenner i noe særlig grad. Og den stiller mange spørsmål. Tankevekkende og spennende. Så den kan dere låne på biblioteket. Hei, jeg heter Marianne, og jeg har lest Sommeren med Balder av Øyvind Berg. Det er en veldig fin bok, og jeg må bare starte med å si det, fordi det er jo en utseendemessig veldig kjedelig forside. Jeg tror ikke at jeg ville plukke den opp hvis ikke den var med i nominert rekka. Og når det er sagt, så skjønner jeg jo litt hva forlaget sin tanke er når jeg har lest boka. Den er mørk og svart på forsiden, men så er det det oransje, det er noe lys der også. Og så er det også utenpå forsiden, så er det noe flyktig, noe jeg gjetter at det kanskje er hundehår, fordi at det er en hund som er ganske viktig i den boka, og han heter Balder. Dette er en dagbok som foregår fra 1. mai til 31. juli i 2022. Og det er da dagboka til forfatter Øyvind Berg. Han er jeg i boka, og han bor i et hus, i en hage, innerst i en blindvei, sammen med Dina og Balder.
Og Balder er en stor gjeterhund. Rasebetegnelsen er gigantisk. Balder, han har vært ganske vilter som valp, og Dina og forfatteren, de har jo da strevd litt med å oppdra han, og nå er han egentlig blitt voksen, men nå begynner det å dukke opp litt andre utfordringer, så han har problemer blant annet med et ben. Og tittern tyder jo litt på at det er Balder som er litt i fokus, og at det er han som er litt hovedkarakteren. Han er det til dels, men dette er en bok som handler om mye mer. Det er en bok som handler om livet, egentlig. Og utenpå boka så står det jo at det er prosa, dikt og dagbok. Og her i biblioteket så står den på roman. Men det er altså en sømløs mix og blanding av flere sjangre. Og for at dere skal få et inntrykk av hvordan denne boka er, så må jeg lese litt. Så jeg skal gi dere 22. mai. 22. mai er en annen dag. Er ikke alle? Hver eneste dag er en annen dag. En merkedag. Balder står med rumpa i været og vil at jeg skal sparke tennisballer. Dina har lært han opp til keeperhund. Så blir han revet med av en snylteveps som er så uheldig å forvirre seg innom snuten hans. Balder jafser vepsen i seg. Deretter prøver han å snappe sjokoladen min. Jeg pleier ikke å gomle sjokolade før lunsj, men nå er det søndag. En merkedag. Hver dag en festdag, sa Martin Luther. Dessuten skinner sola. Det er små hvite blomster herfra til havet. Havet som flyter med bildet av månen helt til Amerika. Og skyller det opp på strendene der, sånn at selv amerikanerne får kjenne hvordan det skinner, lenge etter at sola har gått ned. Og litt større gule blomster, som minner om bestemor. Og som ganske snart blomstrer av og frør seg i vinden og huker seg ned i jorda på en litt ekkel måte, som alltid når livet klorer seg fast og kliner med soppfloraen i den svarte jorda, for siden å ruge seg gjennom den kalde tida og spire når det blir levelig igjen her oppe. I friluft. Lufta er for alle. Det er romslig her ute. Sola skinner, sa jeg ikke det? Glemte jeg de røde blomstene? Jeg kan da ikke ha glemt de røde blomstene. Og mauren som jobber som en maur. Og furuskuddene som er så sinnsvakt lange i år. Hvis Sokrates var her nå, ville han ha bedt Alkibiades rigge til ei seng i skyggen under epletreet. Og så tar vi en prat med Phaidros etterpå. Om kjærlighetens vesen, ikke sant? Dag etter dag etter dag. Mens heggeduft pirrer nesa. Og krigen herjer et annet sted. Og alt vi vet er at kjærlighet ikke gjør blind. Det ser vi til gjengjeld krystallklart. Sjokolademerknad. Under og etter krigen var det sjokolademangel i Japan. Blytt nevner det innimellom i brevene til England. Noen ganger blir han så sugen at han må be dem sende mer, som her i brev til kusina, 7. februar 1946. Jeg vil gjerne ha litt sjokolade. Lat som om det er til Harumi. Og da står det en notis her. Det er Blytts 4 år gamle datter. Gudskjelov er hun ikke glad i søtsaker. Hun spiser langsomt og tenker fort, og er tvers igjennom kjernesunn. Så da altså en sømløs blanding. Det er en poet som har skrevet denne boka, og det kommer tydelig frem. Det var ikke noe dikt i den jeg leste nå, men han har en poetisk ledestjerne som er også en viktig karakter i boka. Og det er en mann som heter Reginald Horace Blyth. Han var helt ukjent for meg før jeg leste denne boka, men jeg får vite mye om han
i løpet av boka. Men han kommer også da inn på veldig mange andre personer, karakterer. Vi kommer inn på både krigshistorie, en konflikt som er veldig tydelig i boka, det er Ukraina-Russland-konflikten. Den kommer han stadig tilbake til. Og så er jo den da et utgangspunkt for Dina sin krig. Dina kommer fra Bosnia, og hun vokste opp under krigen der på 90-tallet. Så det er stadig noen referanser til det. Nå hørte vi litt om Japan, og det er også litt referanser i forhold til 2. verdenskrig og Koreakrigen. Det er en bok som finner sted både hjemme og ute. Veldig mye av handlingen finner sted i hagen, og det er en veldig god stemning når han skriver om naturen, både fugler, dyr, blomster og planter. Men det er også en bok om livet, og han kommer inn på også vonde episoder fra barndom og oppvekst. Men så er det da det lyse med kjærlighet. Og så er det også litt utfordringer med sykdom. Så en veldig sånn hverdagslig historie. Tonen er veldig personlig. Han er veldig ærlig når han skriver. Jeg ble veldig engasjert og liker den filosofiske tonen. Det er mulig å fordype seg litt og undersøke litt hva han egentlig skriver om, for det er veldig mye andre referanser, men man må ikke det. Det er en helt fin bok som man kan lese uten å måtte bry seg om alt. Det er en veldig fin, original, poetisk, levende bok, og han har veldig mange fine ordspill. På et tidspunkt så er de på ferie, og da avslutter han da den turen med å si: «Tida flyr, vi flyr hjem.» Jeg heter Helena, og jeg skal snakke om Piranesi av Susanna Clarke. Denne kom på norsk i 2022, og hun har tidligere kommet med Jonathan Strange og Herren Norell på norsk i 2005. Denne handler om Piranesi, som er hovedpersonen. Han lever i et hus, eller en verden, eller hva er det egentlig? Som består av uendelig mange saler med forskjellige statuer langs veggene. I de nederste salene så har havet overtatt alt, og i de øvre salene så kan man se stjernene. Tenkte jeg bare skulle lese akkurat denne beskrivelsen av verden. Og dette er en opptegnelse for den 7. dagen i den 5. måneden i året da albatrossen kom til de sørvestlige salene. Jeg er fast bestemt på å utforske så mye jeg kan av verden i min levetid. For å gjøre det har jeg bitt meg helt til 960. vestlige sal, 890. nordlige sal og 768. sørlige sal. Jeg har gått opp til de øvre salene, der skyene beveger seg i langsom prosesjon, og statuer plutselig kommer til syne i disen. Jeg har utforsket de druknede salene, der det mørke vannet er dekket av hvite vannliljer. Jeg har sett de forfallende salene i øst, der tak, gulv, iblant også vegger, har rast sammen, og dunkelheten splintres av stråler av grått lys. Alle disse stedene har jeg stått i døråpninger og skuet videre. Jeg har aldri sett noe tegn til at verden skulle nå en ende, bare det vanlige forløpet av saler og passasjer inn i det fjerne. Ingen sal, ingen vestibyle, ingen trapp er uten statuer. I de fleste saler fyller de alt av tilgjengelig plass, skjønt her og der finner man en tom sokkel, nisje eller apsis, eller til og med en ledig plass på en vegg, som ellers er dekket av statuer. Disse tomrommene er på sitt vis like gåtefulle som statuene selv.
Jeg har lagt merke til at mens statuene i hver enkelt sal er mer eller mindre jevne i størrelse, er det betydelige variasjoner mellom salene. Noen steder er figurene 2 eller 3 ganger så høye som et menneske, andre steder har de mer eller mindre naturlig størrelse, og i atter andre når de meg bare til skulderen. De druknende salene har statuer som er gigantiske, 15-20 meter høye, men de er unntaket. Jeg har begynt på en katalog der jeg har til hensikt å registrere hver status, plassering, størrelse og motiv, og alt annet som er av interesse. Hittil har jeg fullført 1. og 2. sørvestlige sal, og gått i gang med 3. Det uhyrlige ved denne oppgaven gjør meg iblant litt svimmel, men som vitenskapsmann og utforsker har jeg plikt til å vitne om verdens prakt. Så dette er da Piranesi. Han lever et veldig enkelt liv i sin verden. Han har få eiendeler. Han overlever på fisk og regnvann. Og han bruker da tiden sin til å dokumentere verden, da, sånn helt i essensen. 2 ganger i uken så møter han den han kaller for den andre. Det er det eneste andre levende menneske han har møtt. Og det er den andre som kaller Piranesi for Piranesi. Og Piranesi var en italiensk kunstner på 1700-tallet, som er spesielt kjent for et sett med sånne pregede plater av helt sånne fantastiske, imaginære fengsler. Så dette er jo en parallell til huset eller verden til Piranesi, da. Vendepunktet her er i det det begynner å tyde på at det er en tredje person i huset. Piranesi blir veldig oppildnet av dette og tenker at dette kanskje er en som kan lære han enda mer om verden, mens den andre mener at dette er en fiende som Piranesi er nødt til å holde seg unna for enhver pris. Så det er litt mystisk dette her. Piranesi er en veldig sympatisk hovedkarakter, men jeg lurte også litt på, er han egentlig en pålitelig forteller? Finnes det noe utenfor denne verden han ser? Han virker fornøyd med tingenes tilstand, men han oppleves også som litt naiv, da. Og kanskje på en sånn måte man blir uten når man ikke får noe påvirkning fra andre mennesker. Den er sjangeroverskridende, vil jeg si. Vi har den stående på fantasy. Det er også, kan leses som en spenningsroman. Det er mye filosofi her, og det glir også over i metafysikk, vil jeg si. Men ettersom den utvikler, altså det er sånne lag hele tiden som gjør det klart etter hvert at verden kanskje ikke er begrenset til den Piranesi ser. Fokus her er på overlevelse og på estetikk. Kanskje sånn hovedsakelig. Det er jo en veldig stor kontrast til vår egen stressede verden. Jeg må innrømme at jeg brukte et par sider på å kjøpe konseptet her. Så dere er herved advart, men hvis dere bare holder ut de få første sidene, så får dere en kjempebelønning. For dette er kanskje en av de rareste, men fineste og også mest tankevekkende bøkene jeg har lest på en stund. Hallo, jeg heter Elisabeth. Og her var det mange kjente fjes, så hyggelig. Ja, jeg skal snakke om den dagen Nils Vik døde av Frode Grytten. Og dette er nok den vakreste boka jeg leste i fjor. Og det er Frode Grytten på sitt aller, aller beste. Og bare som det er 25 år siden han skrev Bikubesong. Det var den første boka av Frode Grytten jeg leste.
som jeg også likte veldig godt. Men Nils Vik, hvem er han? Han er blitt en gammel mann. Han er enkemann. Han har hele livet arbeidet som fergemann med sin egen båt. Han har fraktet folk på kryss og tvers over fjorden. Og en dag i november så våkner han og merker at dette er dagen. Han tar på seg en pen dress og barberer seg og gjør seg fin. Og han gleder seg veldig til å se kona si igjen. Hun heter Martha. Og på denne aller siste ferden så dukker mange av hans tidligere passasjerer opp. Og alle er for lengst døde. Og Nils Vik har skrevet sånne loggbøker mens han har jobbet som fergemann. Og her har han notert ned hvem han har fraktet, til hvilke steder, og litt stikkord om vær og vind og andre ting som gjør at han husker ulike episoder da. Og vi får jo være med han på denne minneferden. Jeg tenkte jeg bare skulle lese et lite utdrag fra et av disse møtene. En av passasjerene hans. Og jeg må først bare fortelle også at det er jo en hund med i fortellingen her som er veldig viktig, som heter Luna. Hun er en av de første som dukker opp, og hun døde for minst 20 år siden. Og nå prater hun med eieren sin igjen. Det er Luna som ser gitarguten først. Hun legger labbene opp på ruta og klorer. «Sjå der!» sier hun. «Der borte!» «De er inne ved bu nå. Klokka er 9:30. Jo, det må være gitarguten. Hvem andre sitter på kaja og røyker en søndag morgen?» Gutten sitter på samme stad som da de plukket han opp første gangen. En kald og snøfull januarmorgon, 1971. «Skal vi gå inn og hente han?» spør Nils. «Ja, ja!» svarer Luna. Nils sakker ned og svinger mot land. Gutten står slik han brukte å stå. Puster varme inn i hendene. Flirer mens Nils manøvrerer inn til kai. Fremleis har han langt hår. Fremleis har han gitarkassen med seg. Fremleis er han 16 eller 17. Luna springer ut på dekk da gutten er ombord. Sleiker han på hals og hake, som om han var godteri. Bikkja er så yr at gutten til slutt ramler over henne. «Det tok si tid», sier gitarguten. «Slutt å sutre», sier Nils. Han ler og omfavner gutten. Drar han inn til seg. Styreren på skolen hadde sagt at Jon Andersson var en villain. En som alle gikk lei. En som ingen orka mer av. Nils hadde gått med på å ha gutten ombord noen veker, noen måneder. Alt etter hvordan det hele utviklet seg. Jon sa omtrent ikke et ord på de første turene. Det tok en veke før han tødde opp. En morgen dukket han opp med blått auge. «Hvem har banket deg?» spurte Nils. «De andre», svarte gutten. «Hvorfor?» «Nei, hvorfor ikke?» En annen morgen hadde han 4 blodige prikker på handbaken. «Hvem har brukt gaffelen på deg?» spurte Nils. «Far min», svarte gutten. «Hvorfor det?» «Nei, dårlige bordvaner, kanskje?» Ja, dette er et av de menneskemøtene som har satt spor hos Nils Vik. Og vi får mange sånne ulike fine møter gjennom boka. Noen er selvfølgelig gode minner, og andre er mindre gode minner. Dette er en roman om den langsomme hverdagslige kjærligheten. Det er om vennskap, om sjalusi, om utroskap. Det er rørende, det er melankolsk, og likevel så er det fullt av håp. Frode Grytten er av skyssbåtførerslekt, om noen lurer på det.
Han vant Brageprisen for beste skjønnlitterære bok for den her i fjor, og jeg vil anbefale den på det sterkeste. Hei, jeg heter Kristin. Det er nest siste bok her, som heter Skinnende døde av Mazdak Shafieyan. Dette er en norsk roman. Sånn. Dette er en norsk roman. Forfatteren er født i Iran 1980 og flyttet til Norge som 20-åring. Han har utgitt dikt og essay, og dette er debutromanen hans. Den kom med et smell og fikk kjempeanmeldelser. Den ble nominert til Kritikerprisen. Aftenposten skrev at den var dypt bevegende. Og det kan jeg være enig i. Det er noe som forfatteren kaller vitnesbyrdlitteratur. Og med det mener han at dette er en voksen manns fortolkning av sin barndom. Så da er det barnet som ikke er han, men de har mye til felles. Så vi kan vel regne med at mye av det som skjer i denne boka er selvopplevd. Han sier at mens han skrev boka, så isolerte han seg og ville kjenne veldig på de følelsene. Og det var en intens periode, og det kjenner du når du leser boka. Det er en veldig intens bok, så det gjenspeiles veldig i teksten. Handlingen er jo da fra 80-tallet i Iran. Vi er i nærheten av Irak-grensen, etter den islamske revolusjon og under Iran-Irak-krigen. Mor og far er kommunister. De mister jobben på grunn av dette, og de må flytte. Naboene vil ikke ha dem der. I tillegg så er det stadigvæk bombing, så da må de flytte ut på landsbygda i perioder og bo i en slags hytte, får vi inntrykk av. Og så flytter de hjem igjen til byen, frem og tilbake. Det er beskrivelser av en helt vanlig barndom, med barn som leker, men så har vi jo da krig. Så noe av det som er vanlig for han er jo for eksempel at det kommer bomber, og da må man gjemme seg under en benk på skolen når det blir bomber. Så når barna leker med fyrstikker for eksempel, så lager de mennesker og byer i rennesteinen, og så kommer det bomber når de leker. Så for oss som har vokst opp med vår barndom i Norge, så er det jo mye som er gjenkjennbart i det å være barn, som er helt universelle ting. Og så er det mye som jeg heldigvis ikke kjenner igjen. Han lever i en familie hvor man snakker med kodet språk. Man kan ikke fortelle barna alle tingene, fordi da kan de risikere å si noe på skolen som man ikke vil at myndighetene skal få grep på. Så for eksempel så sier de at slektinger er på reise. Da mener de egentlig at de er fanget og er i fengsel eller eventuelt henrettet. Faren har en stor boksamling. Den er en dag hvor han kommer ned i kjelleren, og da ser han faren sin som står og kaster bøkene sine på bålet, for de må han brenne. Han har gjemt dem forskjellige steder i hagen og hos naboer, men han tør ikke lenger. Og da er det et veldig sterkt øyeblikk hvor han beskriver det blikket til faren, som står og kaster alle bøkene sine på bålet. Forfatteren selv sier at for han så var det en vakker barndom. Han hadde foreldre som var glad i han. Han hadde venner, han hadde kjærlighet, han hadde onkler og tanter og stor omgangskrets. Han lærte mye av den verden som var rundt ham, men han forsto ikke alt. Så for han så er det kanskje de refleksjonene senere som har vært det sterkeste. Det er ikke så lett å fortelle om handlingen i denne boken, for den er skrevet på en veldig sånn... Kanskje ikke så lett å se derfra. Det er sånne små episoder i boka. Så du hopper litt frem og tilbake, litt på samme måte som våre minner fungerer. Så en erindringsroman er en god måte å beskrive den på. Vi hopper litt inn og ut av livet hans, og av forskjellige episoder i livet. Vi får ikke høre noe om flukten til Norge. Det er bare han som barn. Så er det noen glimt av han som voksen, som reflekterer tilbake fra Oslo. Men det er lite av det. Man merker at forfatteren har lyrikkbakgrunn. Det er veldig poetisk språk.
Man ser bilder mens man leser denne boka. Og jeg skal sitere en kollega som sa: «Språket er så vakkert, og detaljene er små drømmebilder som sitter igjen.» Og det er jeg enig i. Det er mange episoder som jeg har lagret i hodet mitt etter å ha lest denne boka. Det er absolutt en bok som tåler at man leser den flere ganger. Fordi det er en barnestemme, så får vi litt lys i denne fortellingen, som ellers er jo, det er jo mye mørkt i denne boka. Men det er jo også en voksen som ser tilbake på sin barndom, og som ser at han gjorde morsomme og rare ting som barn, og også det naive blikket til barnet, som gjør at den boken er ikke helt gjennommørkt. Dette er ikke en bredt anlagt, episk, handlingsdrevet roman. Så hvis man er på jakt etter en historie hvor man skal lære veldig mye om Iran og Irak, så er ikke dette riktig bok. Men man lærer mye av den boka likevel, men den er ikke det spor pedagogisk. Den bare sitter igjen i kroppen når du er ferdig med å lese den. Jeg synes den hadde mye til felles med Fri av Lea Ypi, hvis det er noen som har lest den. Det er jo mye tematisk overlapp, men også det at det er litt det der barneblikket og humor og lyset som vi finner i Fri av Lea Ypi, synes jeg man kan finne igjen her. Ja, da har vi den aller siste boka. Det er en tynn liten bok, ja. Av en forfatter som heter Erlend Skjetne. Det var en ukjent forfatter for meg, i hvert fall, da jeg leste denne boka. Han er født i 1988. Kommer fra Melhus. Men han har faktisk skrevet et par bøker før denne. En diktsamling en diktsamling og en roman for voksne og en ungdomsroman. Og han har blant annet fått Brageprisen for romanen Et annet blikk for ungdomsromanen sin. Og han har også fått Kritikerprisen for denne boka. Og ja, det er en liten tynn bok. Dere som har sett på brosjyren som vi har delt ut, kan kanskje se på omslaget hva det forestiller, eller hva som er avbildet der. Det er litt sånn utydelig og litt vanskelig å se, men det ser for meg ut i hvert fall som at det er et bilde fra et veldig rotete barnerom. Og det er jo på en måte litt av tema her i boka. Vi møter en bekymret far, en far som forsøker å forstå. Han har en datter på 3 år, som boka henvender seg til. Det er jo dikt, dette her. Hun har et syndrom som gjør at hun er annerledes enn andre barn. Og boka handler om henne, men handler kanskje mest om den sorgen som faren opplever. Forventningene matcher ikke, altså til det å få barn, matcher ikke med alt som skrangler i denne nye hverdagen. Jeg leser et dikt. «Ettersom jeg aldri vil kunne sitere deg, må jeg byrja med stilla di. Endeløse samtaler med stilla di. Endeløse samtaler med meg selv om deg og stilla di.» Datteren sier ingenting. Hun har ikke et språk. Og dette er åpningsdiktet. Og det sier jo mye om tematikken. Han skriver rett og slett om livet med et barn som har en diagnose og mangler et talespråk. Han skriver til datteren, til due, og deler tankene sine om henne og om livene deres, nå og i fremtiden. Han kjenner på at han ikke strekker til som far, og han blir frustrert og av og til sint. Vi leser om medisinske undersøkelser, daglige utfordringer, hvordan datteren preger familien og familielivet, rotet i huset og lite søvn. Han skildrer mange detaljer i en heftig hverdag. Desilitermålet på trappa, rivjernet i sofaen og stekespaden i badekaret blir konkrete eksempler på uroen.
Han strever også med å forstå og akseptere datteren slik hun er, og å kunne si psykisk utviklingshemmet høyt på en naturlig måte. Han kjenner på skammen over å ha skammet seg over henne. Han forstår ikke alltid sine egne følelser. Av og til blir jeg overveldet av tanken på at jeg skal forvalte noe så dyrebart som en barndom. Datteren ligner på faren sin, og det er et bånd mellom de to. Han lengter etter at det skal være noe normalt, men aksepterer etter hvert som jenta vokser at det ikke kommer til å bli slik. Det er også noen dikt her som er stilet til et annet du enn datteren. Det er konedikt 1-5. Å være foreldre gjør også noe med forholdet mellom de to voksne. Det er mulig at jeg har begynt å tenke på samlivet vårt som en turnus. Han prøver likevel å holde fast og ønsker at han kunne skrive et godt kjærlighetsdikt til kona. Titlene på diktene blir ofte gjentatt, som for eksempel «Mjuk mann», «Kuvøse» og «Nokturn». Diktene kommer ikke i en kronologisk rekkefølge, men vi får lese om dagen i dag og ulike tilbakeblikk på da jenta var nyfødt, og fra oppveksten hennes og fram til nåtid. Det er gode fremstillinger av det han skriver innledningsvis. «Endeløse samtaler med meg selv om deg og stille di». Og det er jo noen bøker som i hvert fall jeg har lest tidligere, som jeg synes kanskje ligner, som er litt mer kjent enn denne boka her, for eksempel Olaug Nilsens «Tungtidstale» og Lars Amund Våges «Synja». Og de forteller jo om forholdet mellom foreldre med barn som har diagnoser. Da. Og det er noe av den samme stemningen i denne diktsamlingen. Det er en tynn bok, men den er veldig stor allikevel, og en veldig god bok, og tar kort tid å lese, men den sitter lenge i. Det var alt om den boka. Jeg skal bare si litt om denne prisen. Det er jo veldig ulike bøker, og noe for enhver smak. Som jeg sa innledningsvis, så har vi kranglet oss fram til disse 10 titlene. Men det tenker jeg også er en god ting. Noen vil jeg kanskje ikke engang anbefale til alle. Men alle er på hver sin måte gode. Bøkene står bak der et sted, så det går an å låne dem. Hvis dere skal låne dem, må dere låne dem i skranken, for de er holdt av til biblioteket. Og så håper jeg at dere leser disse bøkene. Og det er mulig å stemme på opp til 3 favoritter på denne hjemmesiden, biblioteketslitteraturpris.no. Innen 22. september må dere stemme. Og så er det utdeling av prisen på Deichmanske bibliotek i Bjørvika 15. oktober. Til høsten altså. Dette prosjektet med å ha bokprat om alle disse 10 bøkene, det er jo en slags sånn samarbeidsprosjekt. Hele Bærum bibliotek, så kanskje alle dere som har vært på scenen her har lyst til å komme opp. Kjempefint. Da takker vi for oss og håper at dere har lyst til å lese og stemme, ikke minst.